God morgen. Da er jeg utenfor jobben, klar til å jobbe litt. Litt er også hovedord, eller kodeordet her i dag. Kjenner at jeg har hatt ferie, for å si det sånn, for nå er jeg trøtt i trynet. Men våkner nok sikkert snart. Okay, Har du et stykke av mine skoene? Kjør på. Ja. Vi har fått roadtrip-gave av Kino Moi. Og da har vi fått sørlandschips med havsalt og snill pepper. Det her føler jeg at vi har diskutert før, det med snill pepper. Og så bare havsalt. Å, den er god da. Ja, nå så gurer noe litt. Ja, det lå noe. Panda, panda, panda. Og så har vi fått glitterlim. Det passer til den der greia du skal lage, vet du. Ja. Også Tara-blad. Det passer fint for deg, for du og kollektivet. Og så blå hjerter, som vi kan pynte med. Og så klistermerke-emojis! Nei, emoji-klistermerke heter det kanskje. N-O, enda mer klistermerker. Jeg tok den litt av. Emoji. Sånne. Sommerfugler og stasj. Også så fine blomster! Tusen takk, Kine! Tusen takk, Kine! Og så er vi hos Kine. Og så må ikke jeg, nå må ikke jeg, nå må vi ikke filme for langt til siden der, fordi at... It's a shy guy, det. Da får vi med visse mennesker som ikke skal med, vet du. Guro lager nå saus i en mikrobølgom som hun prøvde å sette på uten å sette i kontakt, da. Ja. Fordi at... Sånn er vi. Vi liker ting som... Hva gjorde du av den posen, Agro? Der. Seimann. Sei. Sei. Ja, jeg også synes du sa seimann, så tenkte jeg, jaha. Er det en ny ting om at det skal spise kaldt? Det var derfor jeg så så forskrekket. Har du lagt seimann i huset? Det er noe jeg driver med en flit, ja. Da er vi straks hjemme. Heimat, heimat. Sånn, seriøst om 2 sekunder. Vi kjører forbi huset nå. Det ser ut som vi må på plassen. Utrolig hyggelig hos Moi og Kine i dag. Ja. Og... Nei, bortsett fra at jeg var veldig, veldig trøtt. Jeg tror ikke jeg var så frisk som jeg skulle ha det til, for å være helt ærlig. Jeg merker det nå. Men, så jeg tror nok kanskje det at jeg skal ta en usedvanlig tidlig kveld og bare gå og legge meg når vi kommer inn, for å være helt ærlig. Vi skal opp tidlig i morgen. For å dra på IKEA, og det har jeg veldig... IKEA! Så jeg tror faktisk det at jeg kommer til å ta kvelden når vi kommer inn, så får Guro stå for redigering av vloggen i dag. Ja. Jette, jette, jette. Åh, vi har bare litt å bære med også. Vi fikk jo gave av Kina dem. Ja. Og så har jeg et speil som jeg har fått fra jobben, som jeg må ha med inn. Og veska, selvfølgelig. Hvem sender du melding med? Jeg bare sjekker Facebook. Ah. God natt, folkens. Pia har gått og lagt seg. Jeg skal også ta kvelden nå. Det ble ikke så mange timene søvn i natt, for at når du går rett fra ferie til tidlig på jobb, så er det sånn, hva skal jeg... Da var det ikke så mange timer med søvn det ble, faktisk. Så jeg skal ta en tidlig kveld, skal jeg prøve på i hvert fall. Tusen takk for i dag. Vi har hatt en kjempekoselig kveld i dag. Med Kino Moi. Og så i morgen blir det IKEA med Mari og Maria. Og det er også veldig koselig, så det gleder vi oss til. Så vi må være opplagte til IKEA. Så tusen takk for at dere så på i dag. Følg med videre i morgen, og så snakkes vi. Not that.